Da ser det ut til å være i gang. Vi skal starte og se på visualisering, men før vi gjør det så skal vi gå bitte litt tilbake til disse trendlinjene som vi startet på sist, og se litt grann mer på det før vi begynner å se på hvordan vi kan lage diagram og sånn. Det var en ting i den presentasjonen, eller i det regnearket som jeg hadde med sist. Der var det en liten regnefeil, og det gikk på hvordan du finner medianen når du har, eller du finner tilnærming til medianen når du har klassedelt materiale. Men det er rettet opp i det regnearket som ble lagt ut etter forelesningen, så det er riktig slik som det nå ligger hvis du henter det regnearket. Da skal vi begynne med å se på hvordan vi kan lage sånne trendlinjer, bare se litt grann til på eksempel på det. Og i det ene eksempelet så lastet jeg ned data fra Statistisk sentralbyrå sin database, for jeg ville bare ha noen data til å prøve. Og da fikk jeg behov for å snu på den datamatrisen før jeg liksom satt i gang med å behandle de dataene, og fant ut at det er jo egentlig en lur formel som vi kan kunne, så jeg skal bare vise hvordan den virker, altså snu på en matrise. Så samtidig så kan jeg gjøre oppmerksom på at i morges nå så satte jeg og laget en sånn kort filmsnutt av skrivebordet når jeg gjorde den snuoperasjonen, og den ligger på HIMoldeX, så det går an å klikke seg inn der på video, men da må du velge kortfilm, og så kan du få se den hvis du ønsker å repetere hvordan det ble gjort. Så vi skal først se på et eksempel med hvor vi gjør en sånn transponering av en bitteliten matrise. Og så skal vi etterpå hente et eksempel da med antall konkurser forskjellige år fra SSB, som vi skal gjøre akkurat det samme med. Og så skal vi se på litt forskjellige sånne trendlinjer som det går an å få fram. Skal vi se om vi klarer å finne riktig her. Da skal vi inn hit, og jeg skal først forklare hva det betyr å transponere matriser. Vi må se hvor pekestokken er i dag. Er det noen? Der var den, ja. Den matrisen som jeg hentet ned fra SSB, den var ordnet på denne måten at jeg hadde årstallene bortover, og så hadde jeg antall konkurser på en linje under. Så ønsker jeg å snu den slik at jeg får det på denne måten. Nå var den matrisen som jeg her har bare laget noen tulletall og årstall for å vise hvordan det virker, den er så liten at dette kunne jeg jo gjort manuelt, men det finnes da en formel for å snu den som jeg har brukt her. Nå skal jeg ta dette vekk, og så skal vi gjøre det på nytt. Det jeg gjør da er at jeg ser at resultatet av denne snuingen av matrisen, det blir jo en ny matrise. Så jeg merker nå det området der jeg vil ha den snudde matrisen som jeg er inne i. Og den vil da få to kolonner, og så vil den få seks rader, fordi at det som nå var kolonnene her, det blir rader i den snudde matrisen. Og så når jeg har merket det området, så skriver vi formelen som da heter transponer. Og så merker jeg den matrisen som jeg vil snu. Og så må jeg huske på at dette er en matriseformel. Resultatet ut av denne formelgreia her skal havne inn i den matrisen. Og da må jeg holde kontroll og skift nede når jeg nå trykker Enter, og da får jeg den snudderen. Da skal vi se på disse konkursdataene. Ja, kanskje før vi ser på konkursdataene, så kunne vi jo ha sett på hvordan det blir med noen trendlinjer på dette oppdikta eksempelet her. Da. Og når jeg skal jobbe med sånne trendlinjer, så er det altså knyttet til det som i Excel blir kalt for et punktdiagram. Så jeg velger sett inn og punktdiagram. Jeg vil nå foreløpig bare ha punkt. Jeg behøver ikke å dra linjer mellom punktene her. Sånn.
Og da plasserer han, ikke sant, årstall bortover på første aksen, og disse tallene mine som er antall og et eller annet, jeg vet ikke hva det skal være nå, oppover på andre aksen, og jeg får en del punkt sånn. Ja, vi ser at, jeg vet ikke, rett linje kunne passe, eller kanskje noe annet. Og da kan jeg nå gå i gang og prøve litt forskjellige ting. Så jeg går på fanen oppsett her, og velger trendlinje, og kan i første omgang prøve meg med en linær trendlinje. Men før jeg gjør det, så skal vi gå ned hit og se, for det er nemlig noe lureri her som kan være smart. For en sånn rett linje, den vil jo ha en formel. Og hvis jeg huker av her, så får jeg se den formelen. Og det kan det hende at det kan være nyttig, i hvert fall hvis jeg skal bruke dette til noen modellering av noe slag, så vil jeg kanskje det. Og så går det an og an å få vise R kvadrert, som er en sånn statistisk variabel som forteller meg noe om hvor godt denne linja passer i forhold til punktene. Og jo nærmere R kvadrat er 1, jo bedre passer den. Så de to der kan det være greit å ha huket av før jeg går videre. Skal vi se, vis formel og vis R kvadrat. Og så ser jeg at det huker av for linær modell her, eller linær trendlinje. Da gjør vi det, og da viser han, tegner han opp den linjen nå som passer best. Tegner han bare i dette området der jeg har punkter, og han skriver formelen for den rette linjen. Vi gjenkjenner, ikke sant, stigningstall, konstantledd, og så videre. Og vi får denne R kvadrat som er 0,94. Nå stusser dere kanskje på at dette konstantleddet, det ble jo et veldig merkelig tall. Minus 41.802. Og da må dere huske på at her står det 2009. Så nå fortsetter denne helt til han skjærer andre aksen i null. Sånt? Så kunne kanskje vært lurt å ha en annen akse her hvis du var interessert i den matematiske modellen, tenker nå jeg da. Det skal vi se på i neste eksempel. Hvis jeg vil prøve en annen modell, så tenker jo jeg her at kanskje en eksponentiell modell muligens kunne passe bedre. Så vi kan gjøre et forsøk på det. Vi prøver oss med eksponentiell trendlinjer. Det fikk han ikke til, og grunnen til det er måten, når vi har disse årstallene på aksen her, så blir ikke det mulig, for en eksponentiell trendlinje, den har noe med hvor den skal skjære andre aksen å gjøre. Så nå vil han ikke, og vi ser også at dette ser tullig ut. Men vi går over til å se på det neste eksempelet, og her er det bare å prøve seg frem med disse trendlinjene og se hva som kan passe best. Og dere vet sikkert at linær funksjon passer når noen ting øker eller minker med samme mengde per tidsenhet, eller per enhet på første aksen, mens når det er en eksponentiell funksjon, da er det noe som øker eller minker med samme prosent per tidsenhet. Det er de to modellene som kanskje er de mest relevante, tror jeg. Ja. Vi går til dette konkurseksempelet, hvor jeg da har lastet ned. En kan gå inn på Statistisk sentralbyrå sin statistikkdatabase og laste ned tabeller i søkk og kav. Så her fant jeg nå en som viste antall åpne konkurser fra 1980 og fram til 2012. Og den var i utgangspunktet, da kom dette som en sånn vannrett matrise, og jeg ønsket å snu den om slik at jeg fikk den nedover. Og da har jeg brukt den transponerformelen for å få
denne matrisen her. Og jeg var litt late, så jeg hadde ikke telt nøyaktig hvor mange år, altså hvor mange linjer jeg trengte. Så jeg bare tok relativt godt i når jeg drog nedover her. Og da blir det bare sånn i de linjene som jeg ikke har talt til det som var utover 2012. Men i denne sammenheng så gjør ikke det noen ting. Så fant jeg ut at nå ønsker jeg å lage diagrammet mitt slik at jeg lar x være lik 0 i 1980. Jeg vil ikke få et sånt konstant ledd på linjen min som er minus 41 000 et eller annet. Jeg ønsker at andre aksen skal skjære første aksen når x-verdien min er 0. Så derfor har jeg bestemt nå at på første aksen så vil jeg starte med en 0 i 1980, altså 0 på første aksen tilsvarer 1980. 1 på første aksen tilsvarer 1981. Og det fikser en greit ved å bare ordne seg en ny kolonne med disse tallene bortover. Ikke sant at jeg trekker fra, kopierer på et eller annet vis. Og så har jeg da valgt de to kolonnene her. Når jeg skulle lage punktdiagrammet, merket de to, og satt inn punktdiagram. Og det skal vi se hvordan det blir sjående ut. Her har jeg nå gjort litt forskjellige ting med det. Men nå ser dere at i stedet for å få 1980, så får jeg 0 der. Og jeg får antall konkurser, nå må vi se, det var opp, ja, riktig, de kommer oppover. Så har jeg først startet med å prøve meg med en linær modell, og her ser vi nå skjæringspunktet med andre aksen på 1900 et eller annet, og stigningstallet til linjer som forteller hvor bratt den er, altså hvor mange konkurser øker dette med i gjennomsnitt per år. 88,098 stykk. Og R kvadrat her 0,3755. Så linær modell her, det er ikke noe særlig bra i dette tilfellet. Og her går det jo an å prøve seg med forskjellige modeller, men vi ser at disse tallene de går litt i hytt og vær, så det er ikke så lett å finne noen sammenheng. Men det vi tvert imot kan se er at her er det noen sånne bølgedaler, så det er kanskje et eller annet som har skjedd på noen tidspunkt her, som gjør at som påvirker den greia her. Jeg klarer ikke å lage en matematisk modell som stemmer for en så lang periode, men jeg kan lage en slags kurve som følger disse punktene sånn litt, men ikke helt. Og det skal bare vise akkurat den. Nå skal vi se. Da går jeg hit, og så ser vi på disse trendlinjene. Og da er det noe som heter glidende gjennomsnitt. Hvis vi igjen går på det som heter flere alternativ og huker av for glidende gjennomsnitt. Det han gjør da er at han regner ut gjennomsnittet for to og to perioder, og så bruker han det som et punkt, og så tegner han en kurve gjennom de punktene. Og da får du flata ut kurven din mye mer. Du vil ikke få sånn enorme hakk opp og ned der det er litt variasjon. Og her kan jeg nå velge å gå opp til, skal vi se, jeg kan velge å gjøre gjennomsnitt for flere perioder. Så jeg nå greier å ta dette litt til side, så kan vi kanskje se hva som skjer. Nå blir det flere kurver oppi hverandre, for jeg har drevet og lekt meg litt med dette før. Men nå, den jeg holder på med nå er den som hopper mest opp og ned her. Og når jeg øker til å ta gjennomsnitt for tre perioder, så glatter han ut litt mer, da vil disse ekstremene bli litt grann moderert ut av de som ligger ved siden av. Og den som jeg hadde laget der, da tok jeg gjennomsnitt over fem perioder. Det er mulig, det er litt mye, jeg vet ikke. Så, for eksempel.
Så det er også en måte å lage en trendlinje på. Og det som det er vel noen finanskriser og noe sånt som ligger i disse dalene, går jeg ut ifra. Så det kan helt sikkert forklares på et vis. Ja. Da tenker jeg at vi kanskje har fått nok innspill til at vi i hvert fall kan leke oss litt med disse her trendlinjene. Og det som selvfølgelig også kan være interessant, så at nå ser vi at vi kan bruke noe av dette til å se tilbake. Men vi skulle jo gjerne ha ønsket å bruke trendlinjene for å se fremover, og se kan vi bruke en sånn trendlinje, er den gyldig hvis jeg prøver å fortsette denne funksjonen min år fremover. Med en sånn dårlig R-kvadrat så tror jeg ikke at dette er en sikker måte å lage prognoser på, men i andre tilfeller så kan vi tenke oss at vi har funnet her en funksjon som kan brukes som modell til å forutse hva som vil skje videre i en eller annen sammenheng. Så det er en sånn ja, det er en måte å gjøre det på, i hvert fall. Da skal vi gå tilbake hit. Da har vi sett eksempel på lineær modell, og vi har vært så vidt borti en sånn eksponensiell modell som ikke funket helt i eksempelet der da. Polynomfunksjon, annengradsfunksjon, tredjegradsfunksjon kan i noen tilfeller gi fine trendlinjer. Potensfunksjoner kan av og til det også. Men det er nok kanskje lineær og eksponensiell modell som er de som blir mest brukt. Og så kan dere være obs på denne muligheten med sånne glidende gjennomsnitt. Og da tenker jeg at nå har vi sett på forskjellige måter å jobbe med statistikk med disse dataene våre. Det er fint, men vi må være litt forsiktige. Fordi at det er ikke alle forskjeller vi får fram når vi jobber på denne måten som er signifikante, som er gyldige. Forskjeller kan skyldes tilfeldigheter, og trender vi finner behøver ikke nødvendigvis å være korrekte. Det er ikke sikkert det er sammenhenger som vi mistenker skal være der, og som viser fine trendlinjer, men det kan godt hende at den trendlinjen bare er noe tull, eller det at trendlinjer, sånne her kurver ligner på hverandre, det kan skyldes bare tilfeldigheter. Så det statistikerne gjør, det er at de gjør videre statistiske analyser da, når de på en måte har mistanker om sånne trender. Det skal vi ikke gå inn på her. Det vi derimot skal gjøre, det er at vi skal se videre på dette med visualisering og hvordan vi kan bruke det til å lete etter trender i materialet vårt, eller til å lete etter informasjon i materialet vårt. Og da skal jeg starte med å vise dere en sånn grafisk framstilling som ble laget i 1869 av en som hette Charles-Joseph Minard. Han har laget veldig mange fine sånne grafer. Jeg skal forklare litt grann om hva akkurat denne her viser. Jeg vet ikke om dere ser den så godt. Det er en kjent graf. Jeg har stjålet den fra en bok. Og hvis dere googler, så vil dere finne den på nett. Også, da. Men den forteller om Napoleon sitt felttog mot Moskva i 1812. Og det starter her borte, og han har da en hær, altså størrelsen på hæren hans er markert med bredden på denne stripa. Og jeg må bare kikke på jukselappen min for å se tallene riktig, men han starter altså ut med 422 000 mann på grenser mellom Russland og Polen, og beveger seg da mot Moskva, som ligger her borte. Så han bruker altså kart, altså bakgrunnen for hele greia er på en måte et slags stilisert kart. Og så
ser vi nå at troppene hans, de minker nå etter så tiden går, og her er det noen som tar noen sånne sidespor, og der var det noen, og her var det noen. Jeg kan ikke historien godt nok, så jeg vet ikke helt hva som var poenget med det, men det er muligens noe sånn rekognosering eller et eller annet, vet ikke. Og vi ser at disse troppene hans, de minker, det står med smått på størrelsen står på her, og når de kommer fram til Moskva, så er de blitt, skal vi se, da er de blitt 100 000. De startet i juni og kom fram i september, så da er altså størrelsen på hæren bare en fjerdedel nå ut av det han var når han startet. Og så starter da tilbaketrekningen ifra Moskva igjen, og der har han da også tatt med temperaturen. Så temperaturen under denne tilbaketrekningen, som da foregikk vinterstid, den er markert her nede, og vi ser at temperaturen faller, og han er på det laveste. Da, jeg vet ikke om det går an å se, men det er relativt kaldt i hvert fall på noen av tidspunktene her. Og vi ser fremdeles at hæren hans minker og minker, og her er det noen av disse som hadde tatt et sidespor som er på retrett, og så møtes de her. Her krysser de en elv, og det ser vi at det har vært katastrofalt, for her er hæren igjen halvert. Og når de kom tilbake, kom det noen her også, og hadde holdt på med et eller annet, så er de altså blitt 10 000 mann, tror jeg, når de er tilbake. Og det er et diagram som inneholder utrolig mye informasjon. Det inneholder informasjon om, for det første så har du en tidslinje frem og tilbake her. Det inneholder informasjon om størrelsen av hæren hans. Det inneholder informasjon om hvor han er henne, ikke sant? I og med at det er plassert på et kart. Og det inneholder disse temperaturdataene som forteller noe om hvor kaldt det var på retretten. Så det er, og du kan også lese bevegelsesretningen da, ved å vite at du starter her og går tilbake dit. Så det er liksom enormt hvor mye han har klart å lure inn i et sånt diagram. Nå tenker jeg at det der er selvfølgelig helt genialt laget. Det er ikke alltid et mål å få så mange ting inn i ett diagram, i hvert fall ikke i våre dager. For det kan fort bli rotete, og en trenger lang tid på å på en måte ta til seg all informasjonen. Men det er kanskje et mål å få litt mer enn to ting inn i et diagram. Da. Vi skal se på flere eksempel på sånne gamle diagram som har hatt ganske stor betydning. Og dette er et sånt dette som har vært kjempeviktig. Det er en lege som heter John Snow som laget dette diagrammet. Han var lege i London, og i 1854 var det koleraepidemi. Og det han gjorde, det var at han tok et kart over London, og så plottet han en prikk hver gang det var et dødsfall i et hjem, i et område i London. Og da ser man at disse dødsfallene var veldig konsentrert i et område her. Så plottet han en ting til. Han satte et kryss på kartet der det er en brønn. Og det han da fant ut var at rundt denne brønnen her var det en veldig opphoping av koleradødsfall, og klarte da dermed å spore smittekilden. Så et enkelt diagram, men kjempeviktig informasjon han klarte å få ut av det. Denne er også, går på helse, og den er det kanskje en litt uventet person som har laget, for det er nemlig Florence Nightingale, som har jobbet med britiske soldater i Krimkrigen, altså i Tyrkia. Og hun drev og registrerte soldater som ble behandlet på feltsykehus, eller hva det nå hette.
og registrerte ulike typer skader, hvor mange som hadde de forskjellige skadene, og når på året de hadde disse her skadene. Så her er det laget som et slags sånn sirkeldiagram, hvor du begynner i januar her, og så går du runden rundt året, så vi ser at det er mye verre å være soldat om vinteren enn om sommeren. Og så ser vi hva de dør av, og det var smittsomme sykdommer. Og så var det sår. Skal vi se, det var kanskje disse som var sårene. Og de svarte. Ja, så er det noe som er andre dødsårsaker, et eller annet sånt. Så vi ser at det er mye farligere å bli infisert av infeksjoner i denne krigen her enn å bli få sårskader. Men i alle fall så er det også et sånt tidlig diagram som viser nyttig informasjon. Jeg er litt usikker på om dette diagrammet er 100% riktig. Det har jeg ikke helt klart å finne ut. Men det kan dere tenke litt på nå når vi skal gå videre og se på forskjellige diagramtyper. Og dere kan tenke litt på hva er det vi må sjekke for å kontrollere om det er rett. Kan godt være det rett. Denne lille søte fjellreven her, han var i turistforeningen sitt blad for en gang i fjor. Og det er en grafisk framstilling som illustrerer antall snørevvalper som er kommet fram i 2013 i Norge, og i hvert fall de som er kjent da. Og da ser vi at de her har tegnet en liten rev for hver eneste en. Her er det helt sikkert 99 inn i den ruta. Her er det 6 stykker, og så videre. Ved å gjøre det på den måten, så har de nå klart å koble antall revevalper opp mot geografisk plassering. Så dere ser at nå er vi litt inne på han fra Krimkrigen, som også hadde plassert dataene sine på et kart. Det kan være veldig virkningsfullt å gjøre, og gi mye informasjon. Men her har de da nøyd seg med å ha antall kull. Nei, ikke antall kull, men antall revunger som de har markert. Så legger dere merke til at disse rutene deres er blitt sånn rektangelformet. Så her er det på en måte arealet ut av ruta som gir oss det visuelle bildet ut av hvor mange sånne revevalper der er. Sånne ordskyer er også en måte å visualisere, men den visualiserer jo innhold i tekst. Her tror jeg har tatt teksten som står om IBE 120 i studiehåndboka eller et eller annet sånt, og lage en sånn ordsky. Det finnes mange nettsteder en kan bruke til å lage det. Da. Jeg hadde lyst til å vise dere en filmsnutt. Hvis alle har sett den før, så må dere si fra når vi starter. Men jeg tror at vi skal spandere på oss den. Det er en veldig kjent sånn her filmsnutt som ligger på YouTube, og som viser hvordan du kan bruke visualisering til å fortelle en historie. Historiefortelleren her er utrolig flink. I tillegg så forteller han en ganske viktig historie da. Så nå får vi se om hvis alle har sett den før, så må dere vifte så vi stopper, for det gidder vi ikke å se på. Skal vi se. Da skal vi hit. Så får vi se om vi får til dette her nå. About 10 years ago, I took on the task to teach global development to Swedish undergraduate students.
That was after having spent about 20 years together with African institutions studying hunger in Africa. So I was sort of expected to know a little about the world. And I started in our medical university, Karolinska Institute, an undergraduate course called Global Health. But when you get that opportunity, you get a little nervous. I thought, these students coming to us actually have the highest grade you can get in Swedish college system. So I thought maybe they know everything I'm going to teach them about. So I did a pre-test when they came. And one of the questions from which I learned a lot was this one. Which country has the highest child mortality of these five pairs? And I put them together so that in each pair of country, one has twice the child mortality of the other. And this means that it's much bigger the difference than the uncertainty of the data. I won't put you at a test here, but it's Turkey, which is highest there, Poland, Russia, Pakistan, and South Africa. And these were the results of the Swedish students. I did it, so I got the confidence interval, which was pretty narrow, and I got happy, of course. I had 1.8 right answer out of 5 possible. That means that there was a place for a professor of international health and for my course. But one late night, when I was compiling the report, I really realized my discovery. I have shown that Swedish top students know statistically significantly less about the world than the chimpanzees. Because the chimpanzee would score half right. If I gave them 2 bananas with Sri Lanka and Turkey, they would be right, half of the cases. But the students are not there. The problem for me was not ignorance, it was preconceived ideas. I did also an unethical study of the professors of the Karolinska Institute that hands out the Nobel Prize in medicine, and they are on par with the chimpanzee there. So this is where I realized that there was really a need to communicate, because the data of what's happening in the world and the child health of every country is very well aware. So we did this software which displays it like this. Every bubble here is a country. This country over here is, this is China. This is India. The size of the bubble is the population. And on this axis here, I put fertility rate. Because my students, what they said when they looked upon the world, and I asked them, what do you really think about the world? Well, I first discovered that the textbook was Tintin mainly. And they said the world is still we and them. And we is Western world and them is third world. And what do you mean with Western world? I said, well, that's long life in small family. And third world is short life in large family. So this is what I could display here. I put fertility rate here, number of children per woman, 1, 2, 3, 4, up to about 8 children per woman. We have very good data since 1960 about, on the size of families in all countries. The error margin is narrow. Here I put life expectancy at birth, from 30 years in some countries up to about 70 years. And 1962, there was really a group of countries here that was industrialized countries, and they had small families and long lives. And these were the developing countries. They had large families and they had relatively short lives. Now, what has happened since 1962? We want to see the change. Are the students right? It's still two types of countries? Or have these developing countries got smaller families and they live here? Or have they got longer lives and live up there? Let's see, we stop the world. And this is all UN statistic that has been available. Here we go, can you see there? It's China, they're moving against better health, they're improving there. All the green Latin American countries, they are moving towards smaller families. The yellow ones here are the Arabic countries and they get larger families, but they no, longer life, but not larger families. The Africans are the green down here, they still remain here. This is India, Indonesia is moving on pretty fast. And in the 80s here, you have Bangladesh still among the African countries there, but not Bangladesh. It's a miracle that happens in the 80s. The imams start to promote family planning and they move up into that corner. And in 90s, we have the terrible HIV epidemic that takes down the life expectancy of the African countries, and all the rest of the world moves up into the corner where we have long lives and small family, and we have a completely new world. Let me make a comparison directly between United States of America and Vietnam, 1964. America had small families and long life. Vietnam had large families and short lives.
And this is what happens. The data during the war indicate that even with all the death, there was an improvement of life expectancy. By the end of the year, the family planning started in Vietnam and they went for smaller families. And the United States up there is getting for longer life, keeping family size. And in the 80s now, they give up communist planning and they go for market economy and it moves faster even than social life. And today we have in Vietnam the same life expectancy and the same family size here in Vietnam 2003 as in United States 1974 by the end of the war. I think we all, if we don't look in the data, we underestimate the tremendous change in Asia, which was in social change before we saw the economical change. So let's move over to another way here in which we could display the distribution in the world of the income. This is the world distribution of income of people. $1, $10, or $100 per day. There's no gap between rich and poor any longer. This is a myth. There's a little hump here. But there are people all the way. And if we look where the income ends up, the income, this is 100% of world's annual income, and the richest 20%, they take out of that about 74%, and the poorest 20%, they take about 2%. And this shows that the concept developing countries is extremely doubtful. We sort of think about aid, like these people here giving aid to these people here. But in the middle, we have most of the world population, and they have now 24% of the income. We heard it in other forms. And who are these? Where are the different countries? I can show you Africa. This is Africa. 10% of the world population, most in poverty. This is OECD, the rich country, the country club of the UN. And they are over here on this side, and quite an overlap between Africa and OECD. And this is Latin America. It has everything on this earth, from the poorest to the richest in Latin America. And on top of that, we can put East Europe, we can put East Asia, and we could South Asia. And how did it look like if we go back in time to about 1970? Then there was more of a hump. And we have most who lived in absolute poverty were Asians. The problem in the world was the poverty in Asia. And if I now let the world move forward, you will see that while population increase, there are hundreds of millions in Asia getting out of poverty and some others get into poverty. And this is the pattern we have today. And the best projection from the World Bank is that this will happen. And we will not have a divided world. We will have most people in the middle. Of course, it's a logarithmic scale here. But our concept of economy is growth with percent. We look upon it as a possibility of percentile increase. If I change this and I take GDP per capita instead of family income and I turn these individual data into regional data of gross domestic product and I take the regions down here, the size of the bubble is still the population and you have the OECD there and you have Sub-Saharan Africa there and we take off the Arab states there coming both from Africa and from Asia and we put them separately and we can expand this axis. And I can give it a new dimension here by adding the social values there, child survival. Now I have money on that axis, and I have the possibility of children to survive there. In some countries, 99.7% of children survive to 5 years of age, others only 70. And here it seems that there is a gap between OECD, Latin America, East Europe, East Asia, Arab states, South Asia, and Sub-Saharan Africa. The linearity is very strong between child survival and money. But let me split Sub-Saharan Africa. Health is there and better health is up there. I can go here and I can split Sub-Saharan Africa into its countries. And when it bursts, the size of each country bubble is the size of the population. Sierra Leone down there, Mauritius up there. Mauritius was the first country to get away with trade barriers and they could sell their sugar, they could sell their textiles on equal terms as the people in Europe and North America. There's a huge difference between Africa and Ghana is here in the middle. In Sierra Leone, humanitarian aid, here in Uganda, development aid, here time to invest, there you can go for holiday.
It's a tremendous variation within Africa, which we very often make that it's equal everything. I can split South Asia here. India is the big bubble in the middle, but huge difference between Afghanistan and Sri Lanka. And I can split Arab states. How are they? Same climate, same culture, same religion. Huge difference, even between neighbors. Yemen, civil war, United Arab Emirates money, which was quite equally and well used, not as the myth is. And that includes all the children of the foreign workers who are in the country. Data is often better than you think. Many people say that data is bad. There is an uncertainty margin. But we can see the difference here, Cambodia, Singapore. The differences are much bigger than the weakness of the data. East Europe, Soviet economy for a long time, but they come out after 10 years very, very differently. And there is Latin America. Today we don't have to go to Cuba to find a healthy country in Latin America. Chile will have a lower child mortality than Cuba within some few years from now. And here we have high-income countries in OECD, and we get the whole pattern here of the world, which is more or less like this. And if we look at it, how it looks the world, in 1960, it starts to move, 1960. This is Mao Zedong, he brought health to China. And then he died, and then Deng Xiaoping came and brought money to China and brought them into the mainstream again. And we have seen how countries move in different directions like this. So it's sort of difficult to get an example country which shows the pattern of the world. But I would like to bring you back to about here at 1960. And I would like to compare South Korea, which is this one, with Brazil, which is this one. The label went away for me here. And I would like to compare Uganda, which is there. And I can run it forward like this. And you can see how South Korea is making a very, very fast advancement, whereas Brazil is much slower. And if we move back again here, and we put on trails on them like this, you can see again that the speed of development is very, very different. And the countries are moving more or less in the same rate as money and health. But it seems you can move much faster if you are healthy first than if you are wealthy first. And to show that, you can put on the way of United Arab Emirates. They came from here. A mineral country, they catch all the oil, they got all the money, but health cannot be bought at the supermarket. You have to invest in health, you have to get kids into schooling, you have to train health staff, you have to educate the population, and Sheikh Zayed did that in a fairly good way. And in spite of falling oil prices, he brought this country up here. So we got a much more mainstream appearance of the world, where all countries tend to use their money better than they used in the past. Now, this is more or less if you look at average data of the countries. They are like this. Now, that's dangerous to use average data because there's such a lot of difference within countries. So if I go and look here, we can see that Uganda, that today is where South Korea was 1960. If I split Uganda, there's quite a difference within Uganda. These are the quintiles of Uganda. The richest 20% of Ugandans are there. The poorest are down there. If I split South Africa, it's like this. And if I go down and look at Niger, where there was such a terrible famine, lastly, it's like this. The 20% poorest of Niger is out here, and the 20% richest of South Africa is there. And yet, we tend to discuss on what solutions there should be in Africa. Everything in this world exists in Africa. And you can't discuss universal access to HIV for that quintile up here with the same strategy as down here. The improvement of the world must be highly contextualized. And it's not relevant to have it on regional level. We must be much more detailed. We find that students get very excited when they can use this. And even more policymakers and the corporate sectors would like to see how the world is changing. Now, why doesn't this take place?
Why are we not using the data we have? We have data in the United Nations, in the national statistical agencies, and in universities and other non-governmental organizations, because the data is hidden down in the databases. And the public is there, and the internet is there, but we have still not used it effectively. All that information we saw changing in the world does not include publicly funded statistics. There are some web pages like this, you know, but they take some nourishment down from the databases, but people put prices on them. Stupid passwords and boring statistics. And this won't work. So what is needed? We have the databases. It's not a new database you need. We have wonderful design tools, and more are added up here. So we started a non-profit venture, which we called Linking Data to Design. We call it Gapminder, from London Underground, where they warn you, mind the gap. So we thought Gapminder was appropriate. And we started to write software which could link the data like this. And it wasn't that difficult. It took some person years, and we have produced animations. You can take a data set and put it there. We are liberating UN data. Some few UN organizations, some countries accept that their databases can go out on the world. But what we really need is, of course, a search function. A search function where we can copy the data up to a searchable format and get it out in the world. And what do we hear when we go around? I've done anthropology on the main statistical units. Everyone says it's impossible. This can't be done. Our information is so peculiar and detailed, so that cannot be searched as other can be searched. We cannot give the data free to the students, free to the entrepreneurs of the world. But this is what we would like to see, isn't it? The publicly funded data is down here, and we would like flowers to grow out on the net. And one of the crucial points is to make them searchable, and then people can use the different design tool to animate it there. And I have a pretty good news for you. I have a good news that the present new head of UN Statistics, he doesn't say it's impossible. He only says we can't do it. And that's a quite clever guy. So we can see a lot happening in data in the coming years. We will be able to look at income distributions in completely new ways. This is the income distribution of China, 1970. This is the income distribution of the United States, 1970. Almost no overlap. And what has happened? What has happened is this, that China is growing, it's not so equal any longer, and it's appearing here, overlooking the United States, almost like a ghost, isn't it? Huh? It's pretty scary. But I think it's very important to have all this information. We need really to see it. And instead of looking at this, I would like to end up by showing the internet users per 1,000. In this software, we access about 500 variables from all the countries quite easily. It takes some time to change for this, but on the accesses, you can quite easily get any variable you would like to have. And the thing would be to get up the databases free, to get them searchable, and with a second click, to get them into the graphic formats where you can instantly understand them. Now, the statisticians doesn't like it because they say that this will not show the reality. We have to have statistical analytical methods, but this is hypothesis generating. I end now with a world where the internet are coming, the number of internet users are going up like this. This is the GDP per capita, and it's a new technology coming in, but in amazingly how well it fits to the economy of the countries. That's why the $100 computer will be so important. But it's a nice tendency. It's as if the world is flattening off, isn't it? These countries are lifting more than the economy. It will be very interesting to follow this over the year, as I would like you to be able to do with all the publicly funded data. Thank you very much. Kvarter pause til 10:30, og så skal vi fortsette. Hadde dere sett det før? Nei. Det er litt gammelt.